Hei alle sammen, hjertelig velkommen til denne videoen der jeg skal annonsere mine 10 favorittsanger fra fjoråret 2020. Og da er det viktig at jeg spesifiserer at dette er mine favorittlåter ut av de låtene som ble publisert i fjor. For det er veldig mange andre sanger jeg hører på som ikke kom ut nødvendigvis i fjor, som jeg liker mye bedre enn ja, det som kom ut i fjor. Og så må jeg bare advare om at dette er mest sannsynligvis den hviteste lista du noensinne har sett. Jeg skjemmes litt selv over å presentere denne lista. Og siden jeg nå skal henge ut min musikksmak, så foreslår jeg at dere abonner på kanalen min, for at jeg vil nå 100 000 abonnenter innen jeg fyller 30 år, som da er 15. desember. Smell, smekk, smekk den tommel opp-knappen, og så setter vi i gang med Oles ekstremt hvite liste over de 10 beste sangene ifra fjoråret. Det her er jo så solid svensk pop som du kan få det. Og ja, jeg vet at denne sangen er også oversatt til engelsk, men jeg foretrekker den svenske versjonen som faktisk kom ut først. Men jeg skjønner godt at de oversatte den, for dette er en veldig catchy låt. Den funker på alle mulige plan. Miss Li har en veldig bra stemme, og de har funnet en instrumental, en mix, som på en måte balanserer stemmen hennes perfekt for denne type tyggegummipop. Og så tipper jeg at det er veldig 50-50 for hvorvidt dere synes denne delen av sangen er irriterende. Jeg liker det, jeg synes det er et kult element, jeg synes det er catchy, jeg synes det er, ja, det er akkurat sånn tyggegummipop skal være i dagens moderne tider. Åge Steen Nilsen, Carina Dahl, hør etter. Sånn her lager du en koronalåt, altså en låt som skal på en måte inspirere folk når verden dør. Og det her er ikke en sånn kjempe grandios låt eller unik på noen slags måte. Det her er ikke engang noe av det beste Weezer, altså da mitt favorittband gjennom tidene, har publisert. Men jeg er biased as fuck når det kommer til Weezer. Weezer er, altså, that's my jam. Jeg bare sier det. Og jeg liker denne låta. Den får opp spiriten min. Den får opp humøret mitt. Og det som regels det som skal til for at jeg liker en låt, det er hvis de får opp humøret mitt. I'm not your friend. Ok, det er ikke alt Billie Eilish kommer ut med som jeg har sett og forguda eller synes er bra for den saks skyld. Mange av låtene hennes kan gjerne være litt kjedelige, det går litt tregt, det er litt lite energi i det. Og det er ikke fordi at Billie Eilish er en dårlig artist eller at hun har dårlige produsenter. Det er bare ikke laget for meg, men jeg anerkjenner likevel at Billie Eilish er en dyktig artist og at hun har en veldig bra produsent som det er broren hennes som jeg ikke husker navnet på. Men i fjor så kom hun ut med låta Therefore I Am, og det her er den beste låta hun har lagt ut til nå, synes jeg, sånn personlig. Den har et veldig kult bassriff som går i bunnen av låta gjennom hele låta. Og måten de mikser inn vokalen til Billie Eilish på, og alle stemmene og harmoniene, er bare så perfekt tunet for denne låta. Det høres nesten litt sånn kraftig ut, uten at hun i det hele tatt sønger kraftig, og sangen er heller ikke noe kraftig eller punchy for den saks skyld. Men det funker, fordi hun har en bra produsent, hun sønger bra, hun skjønner musikken hun lager, og da får du en veldig bra låt, sånn som dette. Dette bandet her satte på førsteplass over de beste sangene ifra 2018, hvis jeg ikke tar helt feil. Eller var det 2017? Jeg gidder ikke å faktasjekke det, det var en av de årene der. Jeg er veldig glad for at vi har dette bandet som er på en måte med i mainstream-musikken i dag, og at vi har et såpass powerful band med en såpass bra vokalist og ekte rockemusikk. Og denne låta her har det jeg trenger i en sånn her låt, og det er et stort refreng som løfter hele låta. Teksten er akkurat så emosjonell som at jeg trenger at den skal være, og mot slutten av låta så kommer det et veldig sånn instrumentalparti som bare løfter låta til et nytt nivå som bare gjør den enda bedre. Låten der er ferdig, så sitter du da og tenker at åja, det der var en ganske bra låt, den blir jeg å høre igjen. Dua Lipa er litt som Lady Gaga, bare bedre. Nå har jeg ikke noe imot Lady Gaga, jeg synes Lady Gaga er en veldig flenk artist, men jeg synes Dua Lipa bare har bedre sanger. Break My Heart er en disco-perle. Veldig kvalmt ord å bruke egentlig, disco-perle. Hvem faen tror jeg at det er liksom? Den har tempo, den har energi, den puncher ifra seg, den gjør at du blir i godt humør. Og så kommer vi til refrenget, og så gir de meg akkurat det jeg elsker aller mest på denne jorden når det kommer til musikk, og det er harmonia. Det er ikke så alt for ofte at det skjer, men dette var en sånn låt
låt når jeg hørte den første gangen, så ble jeg litt sånn, hvem er dette? Jeg vil høre sangen på nytt. Jeg kommer liksom ikke på en eneste dårlig låt av Dua Lipa så langt, for å være ærlig. Å påstå at The Weeknd har hatt et veldig bra år er vel tidenes underdrivelse. Blinding Lights var den mest streamet låta i 2020, og jeg har full forståelse for hvorfor. For det første, dette er en låt som absolutt alle kan høre på, som ingen blir krenket, rett og slett fordi at voksne kan høre den, fordi at den bruker 80-tallssounden for alt den er verdt. Dagens kids kan høre den, fordi at den har et bra refreng, den har tempo, den har energi. Og produksjonen bak denne låta har bare tatt akkurat nok i denne låta til å gjøre den bra. De trengte ikke å gjøre mer, de burde ikke ha gjort mindre, men de bare fant ut at her setter vi, her er det bra, la oss ikke gjøre noe mer med låta. Og for å være en veldig god produsent, så tror jeg at du må ha den evnen i deg til å skjønne at nå har vi gjort akkurat nok med låta til at ikke vi trenger å fuck noe mer med den. Han klarer å gjøre 80-tallsmusikk faktisk bra. Why you always in the mood? Fuck around like a brand new. Ja, her er vi. Dette er punktet der du må finne ut om du skal fortsette å se på mine videoer, eller om du faktisk blir overrasket og tenker at Ole liker den også, det hadde jeg aldri trodd. Og dette er egentlig en sang som jeg burde hate. Jeg kjenner at det er et hatgen i meg som bare har lyst til å bare fuck mood, den er dritt. Men for meg så er det veldig vanskelig å ikke like den funky bassen som ligger bunnen av låta. Det er veldig enkle, men kule og deilige gitarriffet. Pluss at disse to artisterne, som jeg ikke gidder å prøve å uttale navnet på, i fare for å bare bli enda mer hvitere enn de jeg allerede er. De sang låta bra, selv om at teksten er veldig preget og sånn, jeg rapper i dag, og jeg er emo, og kjærlighet og depresjon, og Men denne låta har noe veldig mange av de andre disse type låtene ikke har, og det er masse energi, den har litt trøkk i seg. Refrenget gjør at jeg blir et genuint godt humør, jeg får lyst til å bare nikke hodet med. Jeg blir ikke å danse, for jeg er ikke god til å danse, men jeg kan nikke med, og ja. Jeg kan liksom ikke komme bedre argumenter for hvorfor jeg liker denne låta. Den er bare, jeg tipper, den er min største guilty pleasure fra i år. I don't feel sorry for myself. Care if your hands touch somebody else. Wouldn't get... Det er ikke ofte dette skjer, men jeg vil gi en helt uironisk applaus til Astrid S. For Astrid S har klart å skrive en nydelig ballade om den vemodige følelsen man har av å gå videre ifra noen. Uten at det er bittert, og det er ikke noe stekk, og det er ikke noe sånn, han er en kuk. Det er ingenting sånt, og det setter jeg så pris på, at man klarer på en måte å sette ord på de følelsene uten at det skal være bitterhet eller sinne, eller at det skal være stygt mot noen. Og ja, jeg ser på deg, Halsey, de bittre... For sangen handler rett og slett om at det er greit hvis du glemmer av meg, fordi at jeg har glemt av deg, og det er litt trist at det har skjedd. Men samtidig så er det bra for oss, fordi at vi trengte å komme oss videre. Og så får jeg litt sånn tidlig 2000-talls vibe av starten av denne låta med den gitarintroen. Det er litt sånn, det er lenge siden jeg har hørt det, og det var overraskende, forfreskende å høre det igjen. Og det her er også en låt der den har akkurat nok i produksjonen til å på en måte få fram budskapet, og de har klart å holde tilbake akkurat nok. Bra jobba, Astrid S. Jeg tror dette er en av dine beste låter noensinne. I hvert fall ifølge meg, og min mening er viktig. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. Jeg tror året 2020 måtte være det året jeg for første gang sluttet å være flau over å være en stor Taylor Swift-fan. For hvis det er noe Swift her har greid i 2020, så er det å bevise at hun er en meget kompetent låtskriver, og da ikke bare innenfor store hits med store refreng og catchy refreng. Hun kan skrive mer personlig dype låter som ikke trenger å ha store produksjoner. For i 2020 så lanserte hun to album, sånn helt ut av det blå. To album med masse musikk, og på disse albumene så går hun litt mer inn i en sånn indie-folkeaktig musikkstil, i stedet for den, ja, typiske mainstream-poppen hun har produsert tidligere, som for øvrig også jeg synes er veldig bra. Jeg har et minne at jeg sett på flyet nå til Nord-Norge, før juleferien nå, så skulle jeg reise oppover. Og så hadde jeg glemt å laste ned sangen
sanger på min Spotify-liste, bortsett fra da Taylor Swift med denne låta. Så denne sangen her hørte jeg så å si på i repeat i en time på det flyet, og det var en veldig hyggelig opplevelse. Den veldig fint produsert, veldig fint mixet, den rolig, den myk for ørene dine, og Taylor Swift har kanskje ikke verdens største stemme, men hun har en veldig fin stemme for denne type musikk. Og jeg synes det så kult at en av de største, mest kommersielle artistene tør å gjøre et grep sånn som dette, og at hun i tillegg slipper unna med det og får masse bra anmeldelser og salgene leverer og hele pakka der. Det lover bra for musikken. Mer denne type musikk, la oss få bort Drake og det pisset der. Og da er vi kommet til førsteplassen for mine favoritt-hit-låter fra 2020. Og det her, nå kommer folk til, det her er en mood all over again. Folk kommer til å bli sur på meg, og jeg har forståelse for det, men altså, lista her er personlig, det er min smak. Og jeg vet ikke, hvor lenge skal jeg gidde å rettferdiggjøre det her? Dere kommer til å bli sur uansett. Så jeg blir, her har dere førsteplassen. Nei, Ole, du liker Ava Max, hva faen? Ja, jeg liker Ava Max, for når Taylor Swift ikke leverer store bombastiske hits i året som har vært, når hun har bestemt seg for å gå litt mer indie, så er jeg glad for at Ava Max bare kom inn og tok over den spotten der, med sånn skikkelig rendørka pop, som kun er ute etter å bare gi deg den nytelsen du trenger i 3 minutter, og så er det over. Og jeg tror jeg kunne ha plassert hvordan selvs Ava Max låt som har kommet ut dette året her, på førsteplass, og jeg hadde allikevel digget det. Og jeg skjønner at for å være litt mer sånn cred, så ja, du må være mer kredibel, Ole, og alt det der, så burde jeg liksom plassere en dypere låt, og mer sånn indie-aktig låt. Jeg burde ha plassert for eksempel Taylor Swift låten på førsteplass, jeg skjønner det. Men innimellom så vil jeg bare høre på litt sånn tanketom pop, og Ava Max gir en beste på det akkurat nå. Hun og Dua Lipa. Ava Max har en dritsexy vokal. Hos dama sønger hun dritbra. Produksjonen har masse energi og tempo i seg, og den er veldig sånn luftig i versene, noe som høres veldig banalt og enkelt ut, men jeg synes det er bare jævlig catchy. Refrenget er stort med Ava Max sin stemme, som er perfekt forkledd inn i den deilige, myke, men samtidig energifulle mixen. Og denne låta har noe som bare var prikken over igjen, og det er en fuckings gitarsolo. Du må gjerne være bitter og kjip for at du liker Ava Max, men hvis ikke du klarer å nyte denne låta her, så er det du som har et problem, ikke meg. Det er du mer bitter enn meg, og det skal godt gjøres. Så, det var lista mi over de beste sangene fra fjoråret. Jeg tippet du angrer som faen nå på at du ba meg om å lage denne videoen. Dette er ikke det vi har abonnert for, Ole. Nei, jeg vet det, men dette er det dere får. Er det noe du var enig eller uenig med på lista, så bruk kommentarfeltet ditt, og så kan du slippe løs din vrede der. Jeg får alltid det spørsmålet når jeg har lagt ut de 10 verste sangene fra det året videoen, så får jeg alltid spørsmålet. Hvorfor er ikke den sangen på lista, Ole? Dommeste spørsmålet du kan stille, det sier seg selv. Jeg synes ikke låta er dårlig nok, eller kanskje ikke jeg synes den er dårlig i det hele tatt. Folk er forskjellige. Folk har forskjellig musikksmak. Med mindre du hører på Drake, det er du et forferdelig menneske. Takk for meg. Husk å klikke tommel opp. Husk å abonnere på kanalen. Og så ses vi i hva enn jeg lager neste gang. Adjø. Takk for meg. Bukk for meg. Applaus. Ha det bra.